Hei Ingrid. Hei Jonas. Vi går rett på sak i dag, fordi vi har fått noen nye tall. Ja, og det er veldig kult, da liker vi. Åja, jeg spoilet det for deg. Nei, men det går fint. Ja. Go with the flow. Ja. For tall er jo liksom alfa og omega, for å vite noe som helst om økonomiens skyggesider, ikke sant? Mm. Vi trenger tall for å vite hvor mye penger som er i skatteparadis, hvor mye skatt som unngås som følge av det, og vi trenger tall for å vite størrelsesorden på hva som skjer i de ulike skatteparadisene, og hvilke land som taper mest på det da. Mm. Vi skal riktig nok ikke bare snakke om tall i dag, for med disse tallene så følger det også noen nye anbefalinger om hvordan fikser de problemene vi står overfor. Mm. Så i dagens episode skal vi snakke om den nye lanseringen til EU Tax Observatory, Global Tax Evasion Report 2024, samt nettstedet som heter The Atlas of the Offshore World. I studio har vi fått besøk av Andreas Økland, som er postdoktor ved NMBU sitt skatteforskningssenter. Og i tillegg så har vi allerede snakket med Gabriel Zuckmann, og vi snakket med han i Stavanger under Coconomics-festivalen for noen uker siden. Og Zuckmann er jo da økonomiprofessor, jeg vil si liksom verdensledende på sånn skatteunngåelse og skatteparadiser og størrelsesordene rundt det. Mm. Og han er da professor ved Paris School of Economics og UC Berkeley, i tillegg til at han er direktør for EU Tax Observatory. Så da er det bare å slippe Andreas Økland inn i studio. Ok, da har vi fått besøk av Andreas Økland i studio. Andreas, hjertelig velkommen. Tusen takk. Kanskje du kan starte med å bare si litt om hvem du er? Ja, jeg er postdoktor på NMBU på skatteforsk. Jeg håper litt annet poeng der har fått med seg at der er vi et stadig voksende miljø for skatteforskning. Og så har jeg da også et slags biverv eller en sidejobb hvor jeg jobber med forskere på Paris School of Economics på EU Tax Observatory, med det som vi skal snakke om i dag. Da. Mm. Drar du ned til Paris da, for å forske? Jeg har alltid liksom den der tanken om at jeg kan reise til Paris når jeg vil, men det skjer veldig sjeldent. Men grunnen til at vi har invitert deg inn i studio i dag, er jo fordi du har vært med på å lage to ting. Det er da en rapport og en nettside, som er tema for episoden i dag. Så hvis vi starter med denne rapporten, kan du gi oss liksom elevator pitchen til den? Ja, denne rapporten handler i bunn og grunn om de aller viktigste temaene når det kommer til skattlegging av store selskaper og rike enkeltindivider. Personer og selskaper som på en måte lever et globalt liv, og som vi ser de siste 50 årene har hatt muligheten til å på en måte utnytte, ikke bare dra nytte av globaliseringen gjennom å, hva skal vi si, utnytte markeder, eller på en måte tjene store penger på å selge produktene sine i andre land, men også benytte det mulighetsrommet som veldig mange ulike land regelsett og ikke minst skatteparadiser gjør for å spare skatter. Og rapporten heter? The Global Tax Evasion Report 2024. Nice. Så da har vi kanskje lovet en 2025-rapport da, men vi får se hva vi skal fylle den med. Mm. Men, ja. Når rapporten har blitt presentert i sosiale medier og sånn, så har du skilt funnet inn i the good, the bad, the ugly. Jeg tenkte kanskje vi kunne bruke den liksom pedagogiske hukken her nå. Så hva, la oss starte med the good. Det er sjelden vi snakker om glad nyheter i en podcast om økonomiens skyggeside, men jeg tenkte det kunne være en fin plass å starte. Hva er det, what's the good news? Det som er the good news er at nå har vi for første gang gode estimater, oppdaterte estimater på hvor mye penger som er, om ikke skjult, så i hvert fall holdt i skatteparadiser, så å si siden, hva skal vi si,
før finanskriseårene, og da også før de store innsatsene som er gjort internasjonalt for å på en måte, jobbe mot det at folk gjemmer unna penger i skattparadis. Og da er jo, da snakker vi om denne typen form for skatteunndragelse som handler om å rett og slett ha en bankkonto i Schweiz. Da. At før finanskrisen, så visste vi ikke så mye om hvor mye penger det egentlig var. Det var på en måte noe vi hadde sett på TV og hørt om i aviseartikler og sånt, men det var ikke noe vi hadde sånn et stort... Altså, vi hadde ikke tanke om omfanget, da. Og så ble den debatten endret både av finanskrisen, men også av at man fikk de talene som viser at det faktisk er et betydelig problem. Og i på en måte etterspillet dette her, så fikk vi det som heter The Common Reporting Standard. Common Reporting Standard betyr at hvis jeg nå reiser til Schweiz og sier, hei, jeg har 1 million kroner, og de skal inn på den bankkontoen, og den skal være hemmelig, så sier de, ok, vi driver ikke det med lenger, for nå må vi jo rapportere det tilbake til Norge. Og det betyr at i veldig stor grad, på papiret, så skal denne formen, på en måte, skjulte bankkontoer i Schweiz, aktiviteten, ha forsvunnet. Så ser vi det at i de nye talene at veldig mye er som det var før, i den grad at det er ikke sånn at alle som har tidligere hatt bankkontor i Schweiz eller eid fond gjennom Luxemburg eller Irland og sånt, har tatt de pengene hjem til Norge eller til Frankrike eller til Spania og så videre. Men det vi ser er at gjennom dette Common Reporting Standard-rammeverket, så utveksles denne informasjonen i stor grad, og man ser også fra Danmark at dette utnyttes veldig godt. Så kom det cirka samtidig som rapporten, jeg vil si, påpeker det, at samtidig som rapporten kom, så kom det en veldig interessant rapport fra Riksrevisjonen i Norge, som jeg synes alle Penglands lesere skal ta en, lyttere skal ta en titt på. Den er heldigvis ikke så lang. Nei, den er vel 120 sider eller noe sånt. Jeg trodde den bare var 20 sider. Ja, det er executive summary. Oh, ja. Ja. Jeg holder meg der, ja. Kanskje vi kan lese det da. Men der har på en måte Norsk Riksrevisjon gått gjennom hvordan skatteetaten benytter seg av den informasjonen som kommer gjennom Common Reporting Center, hvordan vi kontrollerer de som har penger i utlandet. Da. Og den viser jo at det fortsatt er en vei å gå her. Men de estimatene som vi presenterer på både hvor mye penger som er holdt i utlandet, og på hvor mye av dette som faktisk unndras beskatning nå, så har det vært ganske stabilt det som holdes i utlandet, men det som unndras beskatning er nå mye lavere enn det var før. Så vi har faktisk klart å lykkes med en sånn internasjonal stor avtale om å på en måte jobbe mot skatteunndragelse da. Og det er jo ikke alltid, altså det er jo på en måte glad nyheten her, og som så vi kanskje tar litt for gitt at det ikke skjer da. Vi snakker mye om utopiene og alle ting er litt utopisk og at det ikke kan foregå, men det vi har sett med Common Reporting Center at en, at noe som folk tenkte var liksom utopisk for 15 år siden er gjennomført, fungerer og nå faktisk hjelper mot skatteunndragelse da. Så det er på en måte gladnyheten i rapporten. Veldig bra. I forrige episode av Pengland så var jo tema hvordan USA funker som skatteparadis, og da snakket vi ganske mye om Common Reporting Standard, CRS, og også FATCA, da, som er liksom USA sin håper å si parodi på det, selv om den var først på en måte. Da. Men dette er da de to automatiske informasjonsutvekslingsavtalene som vi bruker i dag. Og som vi har nevnt, så møtte jo vi Zuckmann på Coconomics i Stavanger, og så fikk vi hans perspektiv på problemene med denne automatiske informasjonsutvekslingen. Da. Så tenkte jeg kunne spille av et klipp fra det. One big problem is that the US doesn't
participate in the common reporting standard, the automatic exchange of bank information. They have their own standard, FATCA, which to some extent is weaker than the international standard. Mm. And so there are legitimate concerns that it's actually easier today for tax evaders or money launderers to hide assets in the US than in a number of other countries, in particular because when you use shell companies, you can get still very high degrees of anonymity in the US and avoid information exchange. And so it's really critical that the US joins the common reporting standard. And it's not a good situation to have two different standards for automatic information exchange. Men her I denne rapporten så ser vi jo da at til tross for at vi, som vi snakket om I forrige episode, så det et stort hull I det at USA ikke deltar, så da at så mange andre land deltar gjør at mye av de pengene som var skjult I skatteparadis nå, ikke skjult lenger, og I mye større grad enn før blir skattlagt gjennom internasjonalt samarbeid. Så vi ser jo da et sånn nyansert good her. Men som pengelandslyttere kanskje vet, så jo det bare bankinformasjon som blir utvekslet gjennom denne utvekslingsavtalen. Det sånn penger om hva du har på bok på Schweiz, men det jo ikke, derfor ikke all informasjon som der. Om du eier en yacht en eller annen plass, så kommer jo ikke da gjennom der. Så denne gruppen gjennom rapporten har jo da foreslått et globalt eierskapsregister. Kan du fortelle oss litt om hva det innebærer? Ja, og da vi på en måte tilbake til disse utopiske ideene, fordi at et globalt eierskapsregister på en måte bare et stort navn på det vi I ferd med å bygge I verden nå, som at vi utveksler informasjon om bankkontoer og hva som står på de. Men som du sier, så det utrolig mye formue som holdes på en måte andre plasser enn på en måte I hva skal vi si, børsnoterte aksjer og andre typer bankkonto ting da. Og det går for eksempel fra på en måte enorme bedrifter som eid av for eksempel en person da, eller som eid gjennom skallselskaper som ikke børsnotert. Der det veldig lite informasjon om hvem som eier det, og hvor mye som faktisk skattes av det. Så kommer det til alle disse sånne store båtene, dyr kunst. Og så eiendom da, som jeg har jobbet veldig mye med. Og det som tanken bak et globalt asset registry, at vi både skal ha kontroll på hvor mye formue folk har, men også hvem som kontrollerer ulike ting. Så her på en måte møtes på en måte den der tankegangen om skattlegging med det som går på den mer nasjonale sikkerhet, som det har blitt vært mye oppmerksomhet rundt etter invasjonen av Ukraina, eller fullskala invasjonen av Ukraina I fjor da. Så det et slikt register. Det som tanken bak slikt register at det vil bygges basert på den informasjonsutvekslingen vi nå har om bankkontoer, men også basert på de, nå husker jeg ikke det gode norske navnet på dette her, men beneficial ownership registry som vi jo... Reelle rettighetshavere jo den enkle munnfullen vi har valgt på norsk. Ja, ja, ja. Brennesundgristeret. RR for short. Ja. Får det til. Men ja, der har jo Norge vært supertrege, og veldig mange EU-land har gått foran, og så det noen som litt tøffere enn andre med å utfordre EU-domstolen sin. Ja. Bestemmelse om at her skal man være restriktiv med informasjonen, men å bygge på det arbeidet som gjøres både I Norge, eller gjøres I Europa, men også I Kanada og USA, og veldig mange afrikanske land for eksempel, på den informasjonen om reelle rettighetshavere i et sånt globalt register, da, som gjør at når man for eksempel skal innføre mange slags nye sanksjoner, for eksempel, at det ikke tar på en måte et halvår år å finne ut hva alle de forskjellige russiske oligarkene faktisk eier. Og så kunne vi kanskje hatt en egen podcast på alle utfordringene som knytter seg til liksom,
ja, hvor mye skal Kina vite om dissidentene sine eiendeler i Vesten og så videre da. Men ja, kanskje det kan være en egen episode som dere kan spille, men bra tips, noterer vi oss. Noen som er smart av meg, holdt opp å si. Altså, da har vi jo en litt sånn nyansert gud, at vi har faktisk det som ble definert som en utopi for 10-15 år siden, og som Tax Justice-bevegelsen hadde som litt sånn sin hårette A i disse målene om ABC, automatisk informasjonsutveksling. Da har vært en gud. Vi må feire da, selv om det er litt nyansert med at det er en god del eiendeler og ting som vi ikke har nok informasjon om. Men rapporten peker jo også nå på det dere i sosiale mediepresentasjonen kalte The Bad, og da snakker vi litt om minimumsskatten, arbeidet som vi også snakket om her i Pengeland før, der det er litt mer kritisk etter hva som har skjedd med den. Kan du snakke litt om hva som er The Bad? Ja, for da har vi flyttet oss fra de rike, hva skal jeg si? Private formuer. De rike med formuen. Store formuer i Schweiz til de store selskapene med veldig flinke advokater som gjør at de på en måte... Hva skal vi si? Dette er jo noe vi diskuterer litt i rapporten. Er det snakk om skatteunndragelse, skatt om skatteunngåelse, aggressiv skatteplanlegging? Hvordan skal vi definere det? Men i hvert fall da, de store selskapene ser vi at har enorm papiraktivitet i skatteparadisene og påfallende lav, hva skal vi si, papiroverskudd i land de har. Likevel veldig masse aktivitet i, sant? Det er liksom... Mm. Det er ikke så styr overskudd de tjener i vestlige land, men ja, de må prøve å... Altså, hvis du ser på noen av de store selskapene sine regnskaper, så er det liksom de driver ved ledighet, sant? Det er liksom sånn... Ja, hva... Altså, nordmenn må også få lov til å kjøpe Starbucks, selv om de ikke er villige til å betale for det, liksom. Men, selv om det går så dårlig med Starbucks i Norge, liksom. Ja, ja, ja. Nei, men... Så det vi har på en måte sagt at er det bad, da, er jo at... selv om vi har hatt litt sånn tilsvarende internasjonale kamp for liksom nye avtaler, kjempearbeid i OECD, sant? Altså kjempearbeid, så mye arbeid, mye krangling, kanskje ikke at alt har vært så veldig kutt, men at det har vært snakket veldig mye om de siste 10 årene, at nå må vi ta kampen mot den overskuddsflyttingen, dette er uholdbart. Men estimatene som vi presenterer i rapporten, og som jo er en del av dette, Atlas, vi skal snakke litt om, viser at fra på en måte 80-tallet, og så har det vært jevnt økende, og at dette er ikke noe som stoppet da, med at vi fikk liksom fornyet oppmerksomhet knyttet til skatteunngåelsen, eller at vi fikk disse nye tiltakene, men at det kanskje nå har piket rundt 10% da, av hva skal vi si, av altså skattetapet på disse multinasjonale, eller skattetapet fra den overskuddsflyttingen er nå rundt 10% på selskapsskattene. Og at det kanskje har stoppet opp, så da er det jo kanskje, altså silverlining her, da, kanskje veksten ville vært enda større hvis vi ikke gjorde mange tiltak, men dette er fortsatt et veldig stort problem da. Og det er derfor vi sier at det er bad. Og så er det jo da denne minimumsskatten, som vi mener er bra, men som vi også mener er for lav. Og så det er OECD sin minimumsskatt, ja. På 15%? Yes. Mm. Ja. Det er minimumsskatten som man er enig om, og som betyr at skatteparadisen er da, altså i den grad at de store selskapene har måttet oppbygge seg, liksom, skatteunderskudd rundt omkring i verden, så vil de kreves inn av de landene som har gått ned på den minimumsskatten. Mm. Det er også en sånn superkomplisert et superkomplisert system da, for at den skatten skal fungere, og det legges jo tilsynelatende bare til nye og nye unntak til hvordan den skatten skal fungere. Så dere viser jo i rapporten deres at den bare blir mindre og mindre innbringende, ettersom på en måte nye unntak kommer inn. Jeg husker ikke helt hva den falt ned på til slutt, ja. For den begynte jo på 15%, og så viser det, ja, og så legger man til det, og så legger man til det, og så legger man til det. Så ender den opp på sånn 3-4% eller noe sånt, at den er innbringende. Mm. Så det er jo spesielt. Men problemene med denne minimumsskatten, og også mye av
generelt arbeidet til OECD, da, til tross for at den automatiske informasjonsutvekslingen jo er deres arbeid, og den har jo vært vellykket, der av the good, ikke sant, i rapporten. Så til tross for dette, så opplever i hvert fall vi i sivilsamfunnet at det meste som skjer i OECD vannes ut og blir dårlig, ikke sant? Så den store snakkisen for tiden da, er jo at FN burde få lov til å få en sjanse til å bli hovedforumet for å utvikle internasjonal skattepolitikk fremover, fordi OECD har vist at de ikke helt klarer det. Tror du det vil løse noe av problemene dere ser i rapporten? Jeg tror det er mye godt å si om, hva skal vi kalle det, FN-sporet da, eller det at man tar de forhandlingene inn i FN, og kanskje det største argumentet heter egentlig prisavtal, og hvordan, hva skal vi si, de internasjonale klimaforhandlingene, selv om de i mange år på en måte gikk i stå, så har det at man har forhandlinger som er åpne, hvor alle må på en måte presentere sine standpunkter og hvordan de faktisk forhandler åpent. Det hadde en veldig stor positiv effekt da. Og at den type avtale her hadde nok ikke vært like sannsynlig i på en måte et lukket fora. Så min opplevelse er at nå er ikke jeg... vi får ofte dette spørsmålet også, sånn. Ja, men vi forsker på en måte på å liksom, fortelle liksom hvor stort dette fenomenet er og hva vi kan gjøre med det og sånt, men sånn utrolig sånn stor politisk diplomati på internasjonale scenen er ikke mitt spesialfelt, men det er nok det ligger nok noe der, og så skal ikke vi undervurdere OECD heller. I OECD gjøres det veldig mye, og OECD-sekretariatet veldig dyktige, men kanskje det har låst seg litt da, at eller det er jo det som er litt det store spørsmålet, har det låst seg, eller er det liksom darkest before the dawn aktig at det er man liksom ja, men det er jo liksom mer forhandlinger da, at man lærer på en måte smertepunkten hos hverandre, og man hva skal vi si? Det krever på en måte en tillit da, og det er jo her også det jeg faktisk har lykkes med, at man har klart å omsette denne FATCA for eksempel, da, som var det at USA bare fikk fullstendig nok med skatteparadisene, vi vil ha den informasjonen, og så klarte OECD å på en måte, og det er OECD-samarbeidet, å utvikle det til et samarbeid som også kom Norge til gode, og andre små land til gode. Jeg synes jeg ikke undervurderer OECD heller, men det er helt klart noen ting med altså det å ha forhandlinger i det åpne, da, som jeg tror kan være matnyttig. Så har vi da tatt for oss the good, the bad, og da kommer vi da til slutt til the ugly, og da skal vi igjen hoppe tilbake fra de multinasjonale selskapene sin skatteplanlegging og tilbake til de store private formålene, for de rapporten peker jo på at det er fortsatt en litt utilfredsstillende skattebetaling blant de superrike, altså milliardærene rundt omkring i verden. Ja, og her er det, hva skal vi si, igjen, noe som norske lyttere kan kjenne seg igjen i, for nå skal vi egentlig til det som vi har snakket masse om i Norge, disse spørrene som handler om denne fritaksmetoden og tilbakeholdt overskudd og sånt, fordi at det vi ser i økonomisk litteratur nå, fordi at det endelig har vært mulig å forske skikkelig på dette her, er at det i land etter land etter land, enten vi snakker om Italia, Frankrike, Nederland, USA, Norge, så ser vi at hvor mye folk betaler i skatt har ganske sterk sammenheng med hvor mye inntekt de har, bortsett fra for de aller rikeste. De aller rikeste samfunnet, de tjener penger på en annen måte enn vanlige folk, og de betaler skatt på en annen måte enn vanlige folk. Og selv om de reglene som kanskje ligger i bunn har vært på en måte well-intentioned, så er det stor fare for at dette vil undergrave ikke bare skatteinntektene til, altså direkte skatteinntektene, eller direkte påvirkning på ulikhet, men også
hvor villige folk vil være til å bidra til fellesskapet da. Altså, hva er tilliten til skattesystemet når vi ser at hvis jeg skal drive og tjene masse penger og så har jeg lyst til å spare meg opp en liten formue, så må jeg betale skatt hele tiden og tjene penger, mens de rikeste som allerede har veldig mye penger, da slipper de å betale skatt mens de løpende bygger opp sin formue da. Så det du liksom rører ved er forskjellen på den skatten man må betale på arbeidsinntekt og den skatten man må betale på kapitalinntekt? Ja, for det man ser at for eksempel i Norge da, så har vi de aller fleste, altså de rikeste i Norge, alle har sitt eget holdingsselskap. Så har de egentlig bygget opp et lite lag, et liksom skallselskap mellom seg selv og den næringsaktiviteten eller det eierskapet de har da. Så det fungerer jo litt sånn som en aksjesparekonto, for så vidt også gjør for oss som har mindre penger, at de trenger ikke betale skatt før de pengene er realisert. Så var det første problem fordi at de realiserte jo aldri pengene, de tok aldri de ut. Ja, så det de gjør er at de har et selskap, og så har de enda et selskap som eier det, og så eier de det selskapet igjen. Ja. Og så bare lar de pengene bare ligge i det selskapet i midten. Mm. Og gjennom det du nevnte helt innledningsvis, ikke sant, fritaksmetoden, så trenger man aldri å betale utbytteskattene, ja. Som jo er en veldig stor andel av inntektsskatten på kapitalinntekt. Mm. Og så er det jo, dette er jo snakk om utrolig, altså dette er jo folk som er helt annerledes oss, holdt jeg på å si vanlige folk med vanlige formuer, som har en helt annen betalingsvilje og en helt avnevne til å på en måte tilpasse seg da. Så betyr at du har noen sånne problemer med på en måte, det som heter forbruk i selskapet, som er direkte forbruk i selskapet, altså at de kjøper leiligheter eller har privatfly og sånt, så har du litt sånn andre ting, sånn at de har utrolig mye makt. De har, altså, Elon Musk sitt oppkjøp av Twitter, er det forbruk eller er det investering? Mm. Jeg vet ikke helt det, men altså, han er jo på en måte, altså, sånn sett har Elon Musk på en måte løst denne store gåten, fordi at man har jo liksom tenkt sånn, hvordan skal liksom de rike klare å bruke opp pengene sine? Man har endelig funnet liksom. Han har funnet seg et tapsluk, han. Ja. Men sånn, så det er utfordringen her, at når vi ikke har, sånn, den første utfordringen er at de har disse holdingsselskapene, og så den andre utfordringen er at de er ikke redde for å utnytte den fleksibiliteten da. For eksempel ved å flytte til Schweiz, hvor Norge da etter hvert måtte komme løpende etter og innføre denne sånn denne evige skatteplikten til Norge på de urealiserte gevinstene, fordi at vi altså, fordi de rett og slett kan kunne flytte til Schweiz og så bare realisere store hva skal vi si, gevinster til en mye lavere skattesats enn det ville gjort i Norge da. Mm. Ikke sant? Så det tiltaket dere foreslår for å motvirke denne stygge delen, ja, av funnet deres, er da en global formuesskatt for dollarmilliardærer på 2%. Yes. Og igjen, da vi var i Stavanger, så spurte jeg Gabriel Zucman om denne skatten. Maybe you're wondering about the compounding effect of a 2% tax on wealth. Couldn't it sort of be, isn't the argument against wealth tax like that, that it will sort of shrink the wealth? But so to understand 2%, you have to put it in the context of the dynamics of billionaire wealth over the last decades. On average, the wealth of billionaires has grown 7% a year since the 1990s. So their wealth grows 7%, they pay 0% in tax. If you ask them to pay 2%, their wealth is going to grow 5%. Mm. 5% is still much more than the average growth rate of wealth for the average person in the world. Mm. So actually, it's not even it's not going to erode their wealth, to be sure. It's not even going to reduce inequality. It would just reduce the pace of the increase in inequality. So it's a very, you know, like modest and minimal proposal, which would already be a step forward, but which wouldn't be enough, actually, to reduce inequality. Hva tenker du, Andreas? Vi har jo formuesskatt i Norge, som et av veldig få land i verden, egentlig, som har noe sånt.
Hva tenker du om stemningen for å innføre enda en, eller bare skjerpe den vi allerede har, til å kun gjelde milliardærer? Ja, nå tror jeg alternativet å skjerpe den til bare gjelde milliardærer, da. Men dette er jo på en måte en stepping stone, et første steg. Og så tror jeg, skal vi si at sånn jeg kjenner Norge, så er det kanskje bra at vi tar den debatten først i den store verden på den internasjonale scenen, før vi begynner å snakke om familiebedrifter og pølsemakeri og sånt. Neida. Men det vi har sett, altså før lansering, så var jo dette litt sånn, ja, kanskje litt ulike meninger, men at ja, dette er liksom et av de sånne type sånne, litt sånn som en global minimumsskatt for selskaper. Vi snakket om at altså, det er bare på siden. Vi snakket om at det var liksom et forslag alle visste om, og ingen trodde det ville bli gjennomført. Og så ble det gjennomført likevel. Og det er litt det her vi her er nå, da, at nå har vi et forslag som er mulig å ta på alvor, da, og som kan følge disse nye bevisene, disse nye forskningen på hvor lite de rikeste faktisk betaler. Og så ser vi det at økonomiministeren i Frankrike, det nederlandske parlamentet allerede sagt, dette er ikke en dum idé. Dette ønsker vi å ta videre i internasjonale fora. Så får vi bare holde Norge unna de internasjonale fora, holdt jeg på å si. Neida. Men sant? Norge vil tjene massivt på et slikt samarbeid, da. Nettopp fordi at hvis vi klarer å få på plass bare i hele verden en sånn koalisjon after willing, da, som gjør at vi kan på en måte skvise de som holder ut sånn som Sveits og sånn, så vil jo det redusere, eller så vil jo det gjøre rammeverket rundt den norske formuesskatten mye mer stabilt, ved at man ikke kan flytte fra den på samme måten, og at man kan hente inn mer skatteproveny, da. Og dette er jo liksom den endelige siste liksom brikken som er på plass før vi kan få liksom slutt på dette med sånn nullskatteyter og sånt, da. Men så er det super mye detaljer som er på plass, blant annet det med at hvordan skal vi verdsette disse formuene, sant? Og der kan det kanskje også være til, hva skal vi si, å få på plass et sånt internasjonalt system, da. Ja, at det ikke bare er snakk om at liksom norske finansstatsbanker skal liksom sitte og liksom utforme de reglene for seg selv med skatteetaten og sånt. Kan jo gi det på en måte også mer, hva skal vi si, legitimitet, det man der man lander på. Så denne rapporten inneholder et bredt spenn for liksom disse automatiske informasjonsutveksling, som var et utopisk forslag, at dere viser nå hvordan det faktisk begynner å fungere og har hatt stor effekt til tross for at du har et gigantisk hull i det med at USA ikke deltar. Og så inneholder rapporten og nye per i dag utopiske forslag om global formueskatt for dollarmilliardærene. Men det har jo ikke bare samlet inn disse dataene, det har gjort de tilgjengelige for verden. Det er som en sånn Oprah-show, everybody gets data. Ja. Og ikke bare i form av nå kan dere laste ned et Excel-ark og legge rundt selv, men dere har gjort de tilgjengelige, sånn interaktivt, visuelt verktøy som heter Atlas of the Offshore World, som du har vært en av koordinatorene for å få dette på plass. Kan du snakke litt om hvorfor du valgte å gjøre det, bruke så masse ressurser på å lage den nettsiden i tillegg til rapporten? Ja, nå var det egentlig nettsiden som kom først, faktisk. Ja. Det var det vi begynte med først, og dette er på en måte et prosjekt som på ingen måte er ferdig. Men hvor vi nå jobber med å på en måte tilgjengeliggjøre det som ofte var på en måte gjemt i, hva skal vi si, i vedleggene, da, til forskningen vi holdt på med, sant? Det er sånn, for eksempel dette arbeidet som ble gjort for 5 år siden, som går på det med hvem eier alle formuene rundt omkring i skatteparadisene i verden, så ble det publisert på en måte i et tidsskrift, altså et amerikansk tidsskrift med liksom små grafer og liten skrift, og så er det vært mye lest blant fagfeller og sånt, sitert liksom hovedtalene og sånt. Men dette var jo et arbeid som fordelte formuen i skatteparadiser til alle land i verden. Så dette må jo være interessant for alle land i verden, liksom dette ene tallet for hvert land. Og så litt sånn påfallende for eksempel at i det som er på en måte publisert i tidsskriftet, så viser de bare en figur med liksom topp 7 land rangert etter BNP.
Sant? Og da er det jo på en måte alle de landene som hvor dette også er en enorm utfordring, for eksempel. Altså et land jeg pleier å trekke frem, det er for eksempel Kenya, som hadde utrolig store formuer i skatt, eller relativt til den kenyanske økonomien, ganske store formuer i skattparadis i 2007. Men så fikk utrolig litt oppmerksomhet fordi at det var ikke en del av liksom, hvordan det, altså, liksom, fagfellene og forskningen løftet det frem på. Da. Så da denne Atlas var på plass, som man kan besøke ved å gå inn på atlas-offshore.world. Så kan man lete opp Kenya, så kan man se noe at ja, men i Kenya så var det veldig mye skatteparadisformer, men de har falt dramatisk siden den gangen. Så da ble eksempelet mitt litt kjedeligere kanskje, men eksempel på det gudde på en måte at, at her er det mindre penger som gjemmes til skatteparadis. Ja, så det er på en måte det vi prøver å gjøre i dette Atlas er å løfte frem alle disse dataene på landnivå, sånn at i hvert land kan man gå inn og se altså særlig i landet hvor dette er en stor utfordring og si sånn altså liksom drømmeeksempelet vårt er på en måte en parlamentariker i det globale sør da, som går til parlamentet og sier at vi må ta på en måte skatte, altså penger i skatteparadis på alvor, fordi at se hvor mye penger innbyggere i vårt land har der og der og der. Sant? Det er på en måte drømmen vår, og vi har jo fått penger av Nora blant annet for å utvikle dette her, og vi håper veldig sterkt at dette faktisk kan gjøre en forskjell. Hva vil du liksom trukket fram som blir det riktig å kalle det hoved funn, eller i hvert fall på nettsiden da, Atlas of the Offshore World, så er det jo det første man på en måte blir presentert med, er jo disse kartene, hvor man kan gå inn, og de er interaktive, og så kan man gå inn og hovre over. Hva er det de viser? De viser faktisk fire ulike dataserier. Eller, jeg har holdt på med eiendom, og på eiendom har vi bare ett år, så jeg føler alt litt sånn ja, det blir liksom pinlig for meg å snakke om dataserien og det er de andre som har levert. Men ja, vi har det som heter altså, profit shifting, altså overskuddsflytting. Estimatene for det, hvor mye som går tapt for hvert land. Og da vil man se på kartet at det er typisk liksom, de vesteuropeiske landene som rammes aller hardest, liksom kontinentaleuropeiske land som rammes hardest. Så vet, altså, i forhold til altså hvor mye skatteprosent da. Så må vi jobbe enda hardere fremover på for enda bedre kartlagt hvordan dette ser ut i det globale sør. USA er jo på en måte litt sånn altså når man ser på disse tallene så blir det veldig åpenbart hvorfor amerikanerne er mer skeptiske enn europeiske landene til alle disse type skattene, fordi at de store amerikanske selskapene er på en måte netto eller USA er på en måte selv om de også taper på overskuddsflytting, så er de en sånn netto-vinner i at det er de store amerikanske multinasjonale selskapene som også flytter mest overskudd. Så har vi det som går på finansielle formuer, som er disse talene som da var, hva skal vi si, som først begynte med Gabriel Zuckmann, og så med Nette Alsasæter og Nils Johannesen, og som har fått mye å si da, og som har vist hvordan disse pengene i Schweiz og andre skatteparadiser fordelt seg på ulike landene. Og der ser vi jo at kanskje enda mer enn for 10-15 år siden, så er disse nå konsentrert i asiatiske land og typ sånn gulfland og sånt. Og kanskje litt mindre i Europa hvor vi har ja, det har vært veldig mye fokus på Schweiz da. Og, det vi kanskje også har mistanke om og som ser litt i data er at det er ikke sånn at selv om det er en globalisert verden og vi utnytter på en måte andre land som skatteparadis, så er vi veldig glad i de nærmeste skatteparadisene, så nordmenn bruker liksom Luxemburg og Schweiz og særlig som Frankrike, franske og tyske rike bruker veldig mye Schweiz for eksempel, amerikanerne bruker kanskje Cayman Island og kineserne og andre asiatiske rike bruker
disse skattparadisene i Asia, altså Singapore og sånt. Og dere har nok spilt nok inn at mens asiatiske land har vært sene på å innføre CRS, eller bli en del av det CRS-samarbeidet, så har man i Schweiz snakket om at altså selv sveitsiske skattebetalere sliter med at nå har de sveitsiske bankene begynt å bli mer åpne om hvor mye formue du har, sant? Fordi at den gamle sveitsiske forretningsmodellen om strengt hemmelig rolle er på en måte død, da. Ja. Så har vi eiendom. Der ser vi ikke globalt sett, fordi at datatilgangen er en helt annen, i negativ forstand, men vi har begynt i de byene hvor vi har tilgjengelige data. Og Oslo er en av de, sant? Oslo er en av de. Ja, kult. Ja. Det er litt den samme sånn tyngdekrafteffekten som virker der, kan vi si. Så vi ser på Oslo, vi ser på Paris, vi ser på den franske rivieren, hvor nordmenn har masse eiendom. Vi ser på Dubai, vi ser på London, og vi ser på Singapore. Og så vil jo dette arbeidet fortsette med å bygge ut med flere byer og forsøke å vise enda tydeligere hvordan mønstret på eiendom da. Ja, og det blir jo enda viktigere nå når det ikke er den samme informasjonsvekslingen globalt på eiendom som på formål. Og så ved en siste serie så går på mer dette med på en måte effektive skattesatser og hvordan den reelle skattesatsen på kapital og på arbeid utvikler seg i ulike land. Så hvor man for eksempel, hvis man ser på det globale kartet, ser at vi er mye, hva skal passe ordene mine, altså en måte å se på at vi er mye flinkere på å skattlegge i vestlige utviklede land enn i det globale sør. Ellers kan du si at ja, det er mer næringsvennlig i Afrika og i Asia, men vet, det handler jo litt om skattekapasitet og dette faktisk ja, evne å opprettholde høye effektive skattesatser. Og der er jo liksom et sånt punkt hvor dette med å lage et kart over dette kan spille inn og vise at ja, at det ikke er sånn, altså særlig disse landene som virkelig trenger å investere i offentlige tjenester, investere i å bygge kapasitet, så sliter de med å skattlegge både arbeid, men også kapital tilstrekkelig. Det er en veldig kul nettside, fordi det er nettopp det som du sier, ikke sant? At det er så trist at denne dataen blir begravd i online appendices i publiserte artikler, fordi da er det så få som ser det, sant? Ja. Det krever en effort å gå inn og lete og grave i de dataene. Men her er det jo liksom tilgjengelig på en nettside på et interaktivt kart, så når jeg liksom bare er inne på det nå og hovler over where are the missing profits for Norge sin del, så står det 15,1%, som betyr at vi taper 15,1% av det vi egentlig skulle hatt av skatteinntekter fra selskaper på overskuddsflytting. Da. Her er det jo, skal vi si, ta et litt forbehold siden etter Norge, at dette er problemet med de store liksom, internasjonale modellene, at ja, vi husker på at i Norge så har vi en veldig stor sektor som heter oljesektoren, hvor skatteprosenten er mye høyere. Og det er jo på en måte ikke en del av modellen som ligger bak dette her, da, som vi selvfølgelig må tydeliggjøre, at her kan det være enda høyere hvis, ja, hvis vi ikke har god nok kontroll på den overskuddsflyttingen som kanskje foregår i oljesektoren, eller så kan det være at det er litt lavere igjen, fordi at hva skal jeg si, vi har så superskarpt, altså fordi det er så mye tapet, så har vi også et superskarpt blikk på hva som foregår da. Men det er på en måte et ubesvart empirisk spørsmål. Men ja. Så når jeg, ja, bare for å ta et siste eksempel da, når jeg hovrer over Norge på Who Owns Offshore Financial Wealth, så ser jeg 8,4% der, som betyr at 8,4% av BNP holdes i utlandet. Er det riktig måte å si det på?
Yes. Ja. Så betyr det at ja, nordmenn da, og det snakk, det ikke snakk om at du på en måte har en Nordnet-konto i Oslo som så har på en måte en Google eller Meta-aksje på en måte i USA. Det mer snakk om at selve bankkontoen, selve bankforbindelsen går utlandet. Fordi at det som interessant at i internasjonale statistikker så regnes ikke, altså i internasjonale statistikker så teller vi bare i disse tilfellene her, så teller vi bare på en måte den utgående, sant? Du ser at en, altså en amerikan, hvis det er amerikansk selskap som eies i bunn da, så vil amerikanerne si, ja her er det noen utlendinger som eier. Men fordi at man introduserer den liksom sånn mellomman, for eksempel i Schweiz da, så vil hverken Norge eller Schweiz rapportere at de eier denne. Mm. Ja, ja, og da har det oppstått et slags gap som betyr at, ja, som ikke handler egentlig om skatt i det hele tatt, det handler bare om at vi prøver å lage noen internasjonale statistikker på hvem som eier måtte verden, og så skapes et hull da, når folk begynner liksom å si sånn, nei, jeg vil ikke ha bankkonto i Norge, jeg vil ha bankkonto i Schweiz, eller bankkonto i Luxemburg for eksempel, selv om man bor i Norge. Ikke sant. Kan jo avslutte med, altså, det er jo alle disse estimatene deres bygger jo på data, som er det lov å si at det er litt sånn prisgitt tiltakene som finnes for åpenhet, fordi altså det er vanskelig å grave hvis ting er skjult, ikke sant? Hvis man ikke må rapportere etter Common Reporting Standards, så er det jo ingenting å bygge disse estimatene på, for eksempel da. Så kunne du sagt noe avslutningsvis om hvilke utfordringer som ligger i på en måte datamaterialet dere jobber med, og liksom hvilke type tiltak som kunne gjort det lettere å grave i disse tingene dere graver i? Jeg innser jo nå at dette var det jeg planla å si innledningsvis. At selvfølgelig er det, altså, alt dette vi holder på med estimater, det er ikke sånn at vi har på en måte sendt mail til skatteadministrasjonen og rike mennesker i verden, og så sier sånn, sånn er det. Og så sier vi, yes, da har vi endelig fasiten. Det vi har brukt for å gjøre dette, er jo utnytte den informasjonen som finnes. Og så har disse særlig disse store globale estimatene, enten det går på skjult formuer eller på årsutflytning, kommet på grunn av at man har hatt på en måte sånn, litt sånn innbygde quirkiness i de globale statistikkene og det som er blitt publisert, som har gjort at man kan utnytte det og faktisk ha skikkelig gode estimater som kan bygges ved å liksom ha både en forståelse for hva som ligger i statistikkene, men også en veldig god økonomisk forståelse. Men så vil jo for eksempel, når det kommer til overskuddsflytting for eksempel, så vil dette med land-for-land-rapportering, nå er det rundt 100 store selskaper i verden som driver med land-for-land-rapportering offentlig. Forhåpentligvis vil det være ganske mange flere etter hvert, og så må de også rapportere skikkelig, det gjør de ikke per i dag. For det er frivillig, ikke sant? Det er frivillig, og så er det veldig hyggelig å si sånn, ja, vi driver land-for-land-rapportering, men siden det er frivillig, så er det ingen som kontrollerer liksom, hvor mye de rapporterer, eller om det liksom, alt er riktig, eller om alt, liksom, ja. Det er sånn. Det er også en egen episode om hvor altså, selv Equinor har liksom noen sånne avvik i sin sånn land-for-land-rapportering som ikke er fra. Så har vi jo Common Reporting Standard, hvor vi mener at her må på en måte landene være mye mer åpne om hvor mye som faktisk utveksles. Det er jo på en måte et av disse, om ikke paradoks, så i hvert fall et problem da, at OECD og landene som deltar i CRS er veldig sånn, hurra, nå har vi fått CRS, og dette funker, og det er skikkelig bra, og så sier jeg sånn, jeg får se talene da, liksom bare. Og så er det helt, det er helt ukjent, for eksempel, nå har vi fått litt informasjon om Norge for eksempel, og om Danmark, og det er en del landsmåtene, men den land-for-land-fordelingen på hvor mye som rapporteres inn i CRS, ut av CRS, det er ingen åpnet om det. Så det gjør at det er veldig vanskelig å liksom kontrollere
hvor stor suksess det faktisk er. Så det er jo på en måte det vi prøver å si med den rapporten, at dette er gode estimater som kan bli bedre, og vi vil gjerne at de skal bli bedre, men det handler om at skattemyndighetene og de store, altså de store landene rundt omkring også vil være med på dette her da, og si at vi ønsker den åpenheten som må til for å ha god kunnskap om dette her da. Kanskje det er det som blir håpet for Global Tax Evasion Report 2025 da, at den bygger på enda bedre data, fordi vi har kommet mye lenger med alle åpenhetstiltakene som dere estimerer basert på. Yes. Men helt, helt på tampen da, er det noe du har lyst til å plugge, Andreas? Ja. Nå har jeg hørt bare litt på pengene. Jeg har jo veldig lyst til å høre den land-for-land-rapporteringsepisoden, som du har lovet litt, Anne. Ja, takk for at du kålet meg ut på det. Det skulle jo egentlig kommet nå. Ønsker oss til jul. Ja, det kan vi gjøre. Sett deg på listen til nysen. Neida, det har jeg fått lov til å plugge, at på NMBU så skal vi ha et helt digitalt kurs. Man må selvfølgelig møte opp til eksamen, men den vil også være digital, men det vil være det vil være 3 timers vindu for eksamen, men ellers så er det veldig stor fleksibilitet i vår. Kurset heter internasjonal skatt, skatteparadiser og bærekraft, hvor man kan lære litt om alt det som går på selskapers bruk av skatteparadiser og overskuddsflytting og så videre. Det begynner veldig, veldig basic. Det er et bachelorkurs. Godkjent, ikke godkjent. Så jeg tror, hvis man har hørt så mye på denne podcasten her, at man liksom fortsatt hører på nå. At man hører ut, ja. Ja. Ja, da er de som holdt ut til nå. Den er til dere. Da vil de enten bestå eksamen uansett, eller så vil de bare synes at det er kjempegøy å lære masse. Så håper folk vil google det, eller kanskje sende meg en mail eller noe sånt, og så skal jeg hjelpe folk med å registrere seg. Veldig bra. Kjempefint. Herlig. Tusen takk for at du kom i studio, Andreas. Tusen takk for at du kom med. Det ble en veldig fin samtale. Jeg likte veldig godt den glaset halvfullt budskapet som jeg sitter igjen med her, at de faktisk nå har data på at det policyforslaget som for 15 år siden virker helt utopisk, altså automatisk informasjonsveksling, nå faktisk funker og har økt skatteinntektene, til tross for at, som vi har snakket om i tidligere episoder, forslaget er langt, altså policyen er langt for perfekt, og vi mangler USA. Mm. Derfor liksom er det sånn her budskap at vi ikke må gi slipp på de ideene som fremstår helt utopiske i dag. Da. Ja, det er litt deilig å bli inspirert av og til, og ikke bare fokusere på det negative. Så, on that note, så tenker jeg vi kan la Gabriel Zucman avslutte showet med noe han sa til oss i Stavanger, som jeg synes var veldig fint. So there are two counterforces. One is, of course, there are powerful interests that want to preserve the status quo because it works well for them. International tax competition, tax avoidance, all of that, you know, enriches certain economic actors. And so that's a powerful constraint. That's one thing. But I don't think that's the most important one. I think the most important constraint is more that many people are genuinely convinced that there is some kind of incompatibility between globalization on the one hand and economic justice, tax justice on the other hand. That you cannot at the same time have an integrated world economy and a progressive taxation of income or capital taxation, because capital will move to low tax places, because wealthy people will move to tax havens. And sometimes those beliefs, you know, are self-serving, that the elites who benefit from tax competition say that because it's very convenient for them to say that so that nothing changes. But more frequently, many people are, you know, honestly convinced that this is true and that there is not much that can be done. And so that's why I think that it's actually very important to explain what can be done, you know, the concrete ways in which globalization can be reconciled, can be combined with tax justice, with tax progressivity, with capital taxation. And I think there's been a lack of explanation, of discussion of these issues, and perhaps, you know, economists are partly to blame for that because they have
also contributed to this simplistic view that in a globalized economy, you know, the only feasible policy is just to cut taxes on capital. There's nothing else you can do. So I think that there is a need for just more explanation and more discussion, public discussion of these issues. Det var det for denne episoden av Pengeland. Vår gjest i studio var Andreas Økland, som postdoktor hos NMBU sitt skatteforsksenter, og skatteprofessor Gabriel Sukvan var med oss fra Stavanger. Også tusen takk til Kim Pilgaard, som gjorde intervjuet med Gabriel Sukvan. Lyd, musikk og video som alltid produsert av Kristoffer Lislegaard. I studio i dag var også du, Ingrid Hjertaker fra Høgskolen Innlandet, og meg, Jonas Høyland fra Tax Justice Norge. Pengeland en podcast produsert av og for Tax Justice Norge, og du kan lytte til episodene der du hører podcast, eller se dem på YouTube. På gjenhør. Så bra. Det faller det sammen.